Simen, og i dag er det pakkeåpning fra Stay Classy! Yay! Og så noen få pakker ved siden av der, ja. Som vi ikke aner hvor er fra. Den ene er fra Kina, ser det ut som. Jeg vet ikke hvordan den har kommet hit. Skal vi begynne med de da? Ja, vi kan begynne med de små. Gud, det er det minste. Jeg tror jeg vet hva det er for noe. Ja, det var en spinner. Spinner? Å, kul! Åh, det er sånn spinner. Det var dårlig kvalitet. Der, vet du. Å, herregud. Den var blytung. Å, den var tung. Vi aner faktisk ikke hvem som var. Vi har ikke kjøpt det. Få spinnere fra noen vi ikke aner hvem er i Kina, liksom. Oi, jeg kan ta den her. Skal vi ta den siste pakka av denne spinnere? Jeg gleder meg aller mest til den. Og den. Det er kult å få sånne små ting også, det er det. Oi! Å, herregud! Da var det mye. Åh! Er det... Åh! Det er fidget sticks! Åh! Wow! Yay! Hva er det? Akkurat. Fett! Er det en skjønn? Fidget cube! Ja, den bråker mye mer, da. Oi! Skikkelig kule spillere! Oi, den her var jo fett. Går den tung? Nei, den var skikkelig tynn. Å, herringer. Den var jo mye lettere. I forhold til den andre. I forhold til den her. 4-5. 5 spinner har vi fått i de pappene her. Det er en gul fyrkub. Faktisk. Kul. Det var faktisk veldig søffere. Men den var litt vanskelig å trekke på. Ja, men den måtte gjøre den. Ja. Takk til de folka i Tyskland og innen Kina som har sendt oss de pakkene her. Det er kjempelitt spinner for meg, ass. Jeg tror faktisk folkene at vi kommer til å ha giveaway på noen av de her. Fordi vi trenger ikke sy så mange spinner, altså. Nei, det gjør vi ikke. Da er det tid for Stay Classy-pakkene. Vi starter med denne her. Da har vi 4 spinner da, med en fidget stick. Da kan vi prøve etterpå. Skal vi... Bare held ut, vi prøver det også. Du har den ene siden. Og så bare... Oi, genser! Se! Det er en music hoodie. Tusen hjertelig takk, Stay Classy. Dere kan også kjøpe akkurat de samme klærne på stayclassy.no. Gå inn på den siden og bestill akkurat hva du har lyst på. Se her, folkens. Det er øretelefoner inni disse. Oi, det er gull. Wow. Da er det den awesome, kuleste, kuleste, kuleste pakka. Oi, du kan ta ut det som er inne der, for det er pakka inn inni der nå. Ja, det er spinner, tror jeg. Vi tar ut begge samtidig. Åh! Åh, fidget spinner. Oi, oi, oi. Den her, den var bra kvalitet. Åh, se her. Oi, oi, oi. Stikles og solbriller, det er fett. Jeg skal ha på alt det her. Det var kul. Da har du sett hvordan solbriller ser ut. De er sorte. Vi skal ta på alt sammen etterpå. Og så vise dere hvor kult Stay Classy faktisk er. Da åpner vi disse. Skoa. Klar, ferdig. Gå! Wow! Shit! Det er så fett. Det er så fett. Gullsko. Oi, her er ladeknappen. Det er veldig rart å få en ladekabel med noen sko. Det føles ikke helt riktig. Det er... Fordi det er LED-sko, folkens. Det må være noen på-knapper, men. Der, ja! Det er sant og rett. Mamma? Åh, jeg skal ha grønn. Wow, den blå. Blå er fett. Da skal vi prøve det. Jep, alt sammen. Stay Classy er awesome. Hvertfall de nye skoene. De kan du få i mange forskjellige farger. Nå blinker de alle forskjellige fargene, så jeg trenger ikke å vise. Alle de fargene som kommer der, kan du ha
uten at de blinker, da. Og så er det den awesome kule gullgenseren her. Det er en music hoodie. Den er ganske kul. Se her nå. Så kan du høre på musikk sånn. Og så må du selvfølgelig ta på lua. Nei, hetta mine. Og så er det de kule brillene. Nå er jeg skikkelig classy. Jo. Kjøp disse, så blir det stay classy. Hetta er viktig. Hvis det regner, så da blir du ikke våt. Og så, hvis du kjeder deg, så sett på musikk. Yo, yo! Er det sterk sol ute? Ta på deg briller. Da er de på! Da har vi blitt litt stay classy. Ja, og hvis dere har lyst på spinnere, så må dere kjøpe de på stayclassy.no. Ja. Og alt dere har sett i videoen, kan dere kjøpe på stayclassy.no. Ja. Gjerne del med vennene. Gi den en like. Kommenter. Har dere ikke abonnert på denne Simen, så kan dere gjerne gjøre det nå og bli en del av datorene. Så ha det!